Stavanger, the most beautiful city in Norge. Det triste og kjølige været i Vestlandets hovedstad Stavanger vil ingen ende ta. Det bare regner og yrer. Ja, kaldt det der også. I morgen så skal det bli litt bedre, for det skal ikke yre og regne, men det blir jo ikke noe varme. Så hvis dette her et forsøk på sommer, så står det til stryk. Det ikke varmt i Spania heller, men i hvert fall til å leve der, det i hvert fall rundt 24-25 grader. Og ja, i mer i dag blir det et par og 30 i dag. Ha en riktig, riktig god mandag. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke jul.